Da fortsetter vi behandlingen I pressens faglige utvalg. Vi har fått inn Stein Bjøntegård, som fast representant, oppnevnt for redaktørene. Og nyhetssjef I... Nei, hva... Jo, det titelen din fremdeles. Det fortsatt riktig. NRK. Han var innabil på de to forrige sakene mot NRK. Vi skal behandle 133-22 Stig Vassbakk mot fremover, og der skal Trude Hansen lese innstillingen. Klagen gjelder flere artikler I fremover, knyttet til at en navngitt mann hadde publisert en Facebook-kommentar om at rådmannen ikke bør føle seg trygg, og at det citat, mange som ønsker han 6 fot under tova, citat slutt. Flere oppfattet kommentaren som en trussel og mente den burde anmeldes, noe hovedverneombud og formannskapet I kommunen etter hvert gjorde. Klager mannen som publiserte den omtalte kommentaren. Han mener fremover har blåst opp saken og fremstilt hans ytringer som om det handlet om en straffbar handling. Klager påpeker at utsagnet var uheldig, men ikke straffbart. Han mener seg forhåndsdømt I en lederartikkel der redaktøren tok til ordet for å anmelde saken og anfører at avisen kan ha påvirket kommunens beslutning om å anmelde. Videre reagerer han på å bli navngitt. Slik klager ser det, har avisen hengt ham ut for å statuere et eksempel, og for øvrig mener klager at han ikke fikk tilstrekkelig mulighet til å forsvare seg. Fremover anser omtalen som saklig med et bredt og relevant kildetilfang. Avisen anfører også å ha vært bevisst presentasjonen, og at bilder av klager derfor ble unngått. Slik fremover ser det, det tatt forbehold I omtalen, og klager ikke forhåndsdømt. Videre mener avisen at klager må akseptere å bli navngitt I lys av at han publiserte kommentaren I en offentlig Facebook-gruppe med 4200 medlemmer. Etter fremovers mening har klager fått anledning til samtidig imøtegåelse. Det ikke publisert ytringer som klager ikke har fått svare opp, argumenterer avisen. Pressens faglige utvalg, PFU, minner om at det opp til mediene å bestemme hva som skal omtales. I dette tilfellet handlet det om en sterk ytring rettet mot rådmannen I kommunen, og PFU mener det var relevant å sette søkelys på forholdet. Utvalget har samtidig forståelse for at den løpende dekningen med flere artikler over en relativt kort periode opplevdes voldsom for en person som ikke vant til en slik eksponering. På generelt grunnlag minner PFU om at mediene alltid må vurdere hva som nødvendig å publisere opp mot den belastning publiseringen kan ha for omtalte, jamfør punkt 4.1 I Værvarsom-plakaten om å legge vekt på omtanke I innhold og presentasjon. I dette tilfellet konstaterer utvalget at klager fikk komme til ordet og uttale seg om sin egen ytring på dag 1 I dekningen. Utvalget merker seg at fremover I den videre dekningen gjennomgående refererte eller henviste til hva klager hadde uttalt tidligere, samt at avisen etter 3 dager publiserte ytterligere en artikkel der klager fikk utdype sitt syn. Utvalget forstår at klager kunne ønsket at redaksjonen hadde kontaktet ham I forbindelse med de øvrige publiseringene, men mener at klagers rett til samtidig imøtegåelse ikke ble utløst av enhver ny publisering, da nye uttalelser handlet om synspunkter som utløser rett på tilsvar I etterkant, jamfør var Varsomplakatens 4.5. Utvalget kan ikke se at klager ba om å komme mer til ordet, og legger til grunn at fremover ville gitt klager tilsvarsrett om han hadde bedt om dette. Utvalget finner heller ikke at fremover har forhåndsdømt klager. At redaktøren I en lederartikkel tok til ordet for at forholdet burde anmeldes, handler om et synspunkt som aksepteres på meningsplass. Videre gikk det tydelig frem av omtalen at kommunen først vurderte en anmeldelse, deretter at forholdet ble anmeldt og etterforsket, og fremover har også fulgt opp og omtalt at saken ble henlagt, jamfør var Varsomplakatens 4.5. Når det gjelder identifiseringen av klager, konstaterer utvalget at klager fremsatte ytringen på en åpen Facebook-gruppe. Utvalget minner generelt om at man ikke kan forvente å bli anonymisert når det handler om noe som I utgangspunktet del av offentligheten. Og PFU kommer til at klager I dette tilfellet må akseptere navngivningen. Fremover har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha, Trude. Da åpner vi for diskusjonen om denne. Stein? Ja, jeg kan begynne.
Det jo mange saker her, og mye eksponering av klager. Men faktamessig og kildekritisk opp mot 3-2, så saken ganske enkel, og jeg kan ikke se at fremover kunne ha gjort så mye mer for å kontrollere fakta her. Det allerede en sak i første sak snakket med en politiadvokat som omtaler denne type ytringer opp mot lovverket. De kunne sikkert gjort mer, men det ikke nødvendig i forhold til varsomplakaten. Når det gjelder 4-5 om forhåndsdømming, så synes jeg også den enkel. Lederartikelen slår ikke fast at det noe lovbrudd her, men ber om en politianmeldelse for å få det prøvet, og at det må skje noe med debattnivået i kommunen. Og så har du 4-7 om identifisering. Han skriver jo denne ytringen i en åpen Facebook-gruppe med 4200 medlemmer. I hvert fall står det på, eller det fastslår da avisa. Da kan han nok ikke regne med å være anonym. Og så er det da 414, hvor fremover har gitt den til imøtegåelse allerede i første sak på det som en alvorlig beskyldning, og det jo det at dette et lovbrudd. Og det mener jeg at han forsvart på godt, både i den saken og i senere saker. Det tar med seg denne innvendingen hans hele veien gjennom dekningen, sånn som jeg ser det. Og da gjenstår 4-1 om saklighet og omtanke, som jeg mener den mest relevante paragrafen her. Tweeten med klagers navn brukes mye, også som oppslag. Navnet gjentas ofte, selv om avisa egentlig poengterer at dette mer en prinsipiell diskusjon enn å henge ut han. Så det mener jeg ikke så nødvendig. De hadde ikke trengt å gjøre det. Men eksponeringen kunne med fordel vært dempet, men når du kjører med så høy sigarføring i kommentarfeltet, må du også regne med å bli tatt på alvor, og alt i alt mener jeg at fremover hamner på den riktige siden, også når det gjelder 4-1. Så jeg ganske trygg på ikke brudd her. Takk, Stein. Nina? Ja, jeg synes det en veldig god uttalelse. Det nok litt sånn at vi alle sikkert glad for at en del av de tingene vi skriver ikke blir slått opp i mediene, sånn at man drar jo på litt, både i messengergrupper og andre steder. Så jeg tenker jo at det det som antagelig har skjedd her. Man har rett og slett bare dratt på litt, ikke egentlig reflektert så mye man setter, og bare kjører det ut fordi man forbanna på et eller annet, og så plutselig ble det en kjempesak av det, og det man selvfølgelig ikke forberedt på, fordi sånne type kommentarer som denne kommer jo hele tiden på Facebook, sånn at han opplever seg sånn, litt sånn angrepet, oi, hva skjedde nå egentlig? Det skjønner jeg veldig godt, for det jo sjelden det blir så mye ut av en kommentar rettet mot en, og dette jo også rettet mot liksom kommunen høyt der oppe greie, ikke sant? Sånn at da, som også må tåle mer og så videre. Det sagt så synes jeg at avisene gjør en veldig god jobb med å følge det opp. Hvem det som skal ta ansvar for dette? Hva det som burde det anmeldes? Hvem det som i så fall bør gjøre det? Bør ikke dette få noen konsekvenser? Hvordan er dette å forstå som et trussel? Altså alle disse tingene sånn som jeg tenker kjempegod journalistikk, fordi dette trenger man mer diskusjon om i pressen og lese mer om av de som aktive på nett også, for det dreier seg om hvordan dette oppfattes, og hva det som helt greit å si, hva det som ikke greit å si, og hvordan debattklima, hva gjør det med folks lyst til å engasjere seg og demokrati og oppmiddel. Så det her synes jeg kjempegod journalistikk, så jeg enig med Stein at det 4-1 som mest relevant her hvis man skal se på noe, og det jo en massiv oppfølging av saken, og jeg helt enig at man kunne godt løftet den litt mer prinsipielt etter hvert, altså man starter ut med noe, og jeg skjønner at man vil følge den til endes, men samtidig så det også noe mer prinsipielle betraktninger her som med fordel kanskje kunne vært løftet mer opp, og så dempet ned noe fokus på klager, men ikke som noe brudd, eller som noe sånn, synes jeg, i det hele tatt. Så veldig enig i uttalelsen som den står egentlig. Takk, Ellen.
Ja, jeg kan si at jeg synes også det et veldig godt forslag, og pedagogisk godt skrevet forslag til uttalelse. Jeg synes både Stein og Nina redegjør veldig godt mer i dybden på de tingene, så jeg har ikke tenkt å gå veldig, veldig mye inn på det. Jeg støtter egentlig mye av det de har sagt. Og så har jeg tenkt på dette med 4.1 omfanget. Det altså, man kan jo se det litt ironisk at klagen handler om hvordan man omtalt, basert på hvordan man selv har omtalt andre. Det jo en øvelse i seg selv i den prinsipielle debatten som Nina her skisserer at avisa tar opp. Men jeg mener også at det ikke er noe presseetisk brudd i måten fremover har gjort det på. Så kan man si at man kunne godt ha tonet noe ned, og så tenker jeg også at når de har hatt en såpass massiv omtale i utgangspunktet, og så når man kommer til den siste saken som dette skjedde med saken, så kunne man godt ha vært litt rausere i å løfte poenget om at saken faktisk er strafferettslig henlagt, for det kommer vel sånn midtveis ned i brødtekst i den siste saken. Men det jo omtalt i tråd med på en måte de retningslinjene som ligger om å følge en sak til mål når man har vært omtalt klanderverdig for noe sånt tidligere. Så jeg helt enig i forslaget som står til konklusjon og videre, og støtter tiltredes, håper jeg, med det Nina og Sten har sagt. Takk, Gunnar. Nå alt jeg hadde tenkt å si sagt, så vi bare berømme fremover for å ta opp noe som et økende problem, nemlig kommentarfelt og debatttonen og åpne og skjulte trusler. Så jeg synes det bra journalistikk og enig at man kunne diskutere 4.1, men jeg kan ikke se at de utenfor liksom pressetikken. Så honnør til fremover. Jonas? Ja, jeg vil bare si jeg enig i veldig mye av det som sagt, og følge opp at det her gjør jo fremover, skal veldig mye ros for det de gjør, at her tar de jo opp det som et økende problem, og det har vi også fått en del ny forskning på, at flere og flere lokalpolitikere opplever både hat, press og ytringer, i dette tilfellet rådmann da, og det bidrar til å undergrave det offentlige ordskiftet i lokalsamfunnet. Og jeg synes jo redaktøren i fremover har et veldig godt poeng her, ikke sant? For klagen sier på et tidspunkt at ja, men det her ikke blir løftet utover fremover. Det ingen andre medier som har skrevet om det. Nei, og det kanskje nettopp det som er poenget, er at det her vil ikke være en sak for Nordlys eller nødvendigvis for NRK Troms, fordi at det blir mindre, men nettopp derfor man trenger lokalmedia til stedet som tar de her prinsipielle debattene om ytringsfrihet på det. Og som sagt, når det Facebook-gruppe med 4200, det liksom, det torvet i gamle dager, som egentlig har flyttet digitalt. Så her tilsvart mange har gått på torvet og ropt ut hva man synes om å komme med sånne trusler mot rådmann. Så jeg synes det en god uttalelse og gode poenger og støtte det. Takk. Takk. Ingrid? Ja, nå har det meste vært sagt, men jeg synes uttalelsen er veldig god, for den rydder opp i alle disse punktene som har vært klagd inn. Og det som har vært viktig for meg da, er nettopp den jobben som avisen har gjort her, ikke sant? Det utrolig viktig å sette søkelys på trusler i kommentarfelt og på Facebook og sosiale medier og sånt. Det et økende problem, og han en offentlig tjenestemann som også må tåle en del, men det også et økende problem at de blir utsatt for skikane og trusler da. Så at man i leder har antydet at dette burde vært rettslig prøve, tenker jeg også innenfor. Det ikke en konklusjon på en forhåndsdømming som jeg opplever det. Så alt i alt synes jeg det et godt stykke arbeid fra fremover, og uttalelsen står seg godt. Enig med deg. Takk skal du ha. Jeg forstår at klager opplever dette som rammende og vanskelig. Det var en kommentar, ikke noen hyggelig kommentar, som han skrev på et stort kommentarfelt, og som Nina inne på, uten at det fritar
ham fra det han skrev, så er det ikke uvanlig at sånne type kommentarer kommer. Og så blir det en stor offentlig sak ut av det, en stor mediesak med oppfordring om anmeldelse på lederplass, som jeg mener avisen er i sin fulle rett til å gjøre, men at dette oppleves voldsomt for klager, det forstår jeg absolutt, som framstår som en normal en enkeltperson, ikke spesielt profilert samfunnsdebattant eller nødvendigvis noen mektig stilling eller posisjon. Det kjenner vi ikke til, men det er jo en enkelt person som har skrevet noe her. Og så fortsetter det med en ganske sånn nitidig dekning da, av hvert eneste steg i hva som kanskje kan skje. Det er jo veldig sånn prosessuell sak dette, og med sterke kilder fra Narvik kommune og tillitsvalgte og hovedvernombud, og det er jo da rådmannen som er angrepet også, ikke sant? Som jo ikke er en sånn ubetydelig person i bygda. Og at han føler at dette kanskje baller litt mye på seg, det er veldig forståelig. Jeg synes likevel at det er innenfor det presseetisk akseptable, men jeg tenker jo at medier må være seg bevisste på hvor mye ammunisjon man skal kjøre på da, mot en enkeltperson. Det som jeg er i tvil om likevel er godt nok dekket inn, det er det som går på i møtegåelse om anmeldelser. Fordi at PFU har tidligere sagt at en anmeldelse utløser retten til samtidig møtegåelse. Det har vi i hvert fall hatt eksempler på. Og i den artikkelen fra 12. mai, det er publisert 12.5. klokka 12.19, enstemmig vedtatt å anmelde Facebook-trussel. Handler det om vedtaket. Ja, men så vidt jeg kan se der, med mindre jeg sitter på en litt sånn rar versjon, så er ikke hans stemme hørt, heller ikke det han har uttalt seg tidligere om. Og det er jo flere ting han har uttalt seg, så vidt jeg kan se da, i det publiserte. Det ene var den første reaksjonen om at han hadde ytringsfrihet, men så har han jo angret seg i ettertid og beklaget dette, som de også har laget en sak om. Så jeg synes det er en svakhet at den i møtegåelsen ikke er med i den saken. Jeg skjønner jo at kanskje når man refererer fra et møte i formannskapet og skal få den nyheten fort ut, at man ikke rekker å ringe vedkommende og spørre hvordan stiller du deg til anmeldelsen. Men det der synes jeg ikke er helt greit. Så jeg er ikke helt enig med Stein i at alt har liksom svart opp videre og tatt med videre. Og så lager de en artikkel dagen etterpå, 13.5.22, klokka 07.02, om hva som har blitt sagt i dette møtet om varaordføreren, som legger ut om hvorfor det er så viktig at man anmelder dette. Den er ganske fyldig om hva som ble sagt fra talerstolen. Og der siterer man jo hva han har forsvart innledningsvis, men man siterer ikke klager, så vet jeg kan se da, på hvordan man stiller seg til anmeldelsen, som det da har gått i hvert fall et halvt døgn siden ble kjent, og heller ikke det at han har beklaget. Det er kun de initielle kommentarene hans, hvor han sa bare jeg benytter min ytringsfrihet, som er sitert der. Og dette synes jeg i hvert fall at vi kan diskutere da. Med mindre dere synes at det er helt klart at dette overhovedet ikke er noen 4-14-situasjon. Eller at hans beklagende, han har jo sagt, og det egentlig han har sagt om anmeldelsen, så vidt jeg kan se, er at ja, jeg får forholde meg til det hvis det kommer i fremtiden. Men man har jo ikke, jeg kan i hvert fall ikke se at man har prøvd å kontakte ham på nytt, og heller ikke sitere det han har sagt om en eventuell anmeldelse. Jonas? Ja. Hvis vi går på den saken før det, sak 6 da, så står det jo at hovedvernombudet har levert anmeldelse. Den saken som kommer før politikerne har vet at de skal levere. Mm-hmm. Og der er han sitert. Ja. Der står han at kommentarer, for da er det jo levert en anmeldelse fra hovedvernombudet. Men du kan godt si at i den 7 så er det jo et mer sånn referat om vedtaket
bare fra, fra formannskapet. Og FFU har jo vært nøye med at selv om det er i møtegåelse i noen artikler i et stort statskompleks, så skal man jo ha rett til samtidig møtegåelse, og man skal tilstrebe kildebredde i alle publiseringer. Sånn at han har snakket om dette på forhånd, og så er jo spørsmålet, så forstår jeg det, et sånt, det er jo på en måte en breaking nyhet da, at formannskapet bestemte sånn og sånn, må man der ta med tidligere har han sagt slik og slik om en eventuell anmeldelse, men jeg tenker hvertfall når man lager en sak i etterkant som handler om anmeldelsen mot ham, og han er navngitt og hans uttalelser da, som forsvarte denne Facebook-posten, er sitert, så er det underlig at man ikke har tatt med det han har snakket om i forbindelse med anmeldelsen. Og egentlig veldig rart at man ikke har bedt om en imøtegåelse til anmeldelsen, for der har han hatt masse tid frem til publisering. Ja, skal vi se. Da var det Stein eller Gunnar. Jeg vet ikke hva som er først, ja. Nei, men jeg mener at vi er, blir litt firkantet hvis vi drar inn det i dette tilfellet, i og med at det er kommunestyret som anmelder. Og det var berammet på, sagt på forhånd at dette skal opp i kommunestyret. Så skal du på en måte, etter et vedtak i kommunestyret, så skal du gå og må ha samtidig i møtegåelse før du publiserer. Det synes jeg er litt for strengt, litt for firkantet tenkt. Så jeg mener at i dette tilfellet at det ikke er noe brudd, men vi kan godt påpeke at det hadde vært en fordel det, å ha det med, og at de bør være, jeg har ikke sett så nøye på akkurat den da, men at de godt kunne ha vært med, men å si at det er noe brudd på VVP, det synes jeg ikke. I dette tilfellet. Mm. Gunnar? Ja, jeg sitter og ser på klaget publisering 6, hvor han da kommer til ordet etter at verneombud sier han vil anmelde, og det er klart at det hadde ikke kostet redaksjonen mye å si at i går eller tidligere skrev vi at, og da sa han, også det ville ikke vært vanskelig, men jeg er enig med Stein at dette er, altså hans stemme er fanget opp. Men at vi gjerne må skrive inn at det ville vært adskillig bedre å ha hans stemme i alle sakene. Det er en sånn avveining mellom liksom løpende sak og det at kommunestyret går til anmeldelse, det er jo en kraftig opptrapping av saken, men han er jo allerede anmeldt og har fått svar på det. Han er jo vurdert anmeldt, ja. Eller er han anmeldt av... Ja, hovedverneombudet har levert anmeldelse. Ja. Men ikke at kommunestyret faktisk anmelder ham. Ja, ikke sant? Og uansett så er jo ikke den i møtegåelsen referert i det referatet, eller altså i den der fyldige artikkelen fra hva formannskapet sa om dette dagen før. Det er egentlig mitt anliggende. Ja, Nina? Nei, jeg tror ikke han svarte på det etter hovedvernombudet. Fordi det ser ut som det er linket til noe han har sagt tidligere, siden han sier «blir jeg anmeldt?». Han har jo blitt anmeldt, så hvis han hadde svart på det etter han hadde fått vite at de hadde anmeldt, og han skriver jo også i klagen sin at han ikke får svare på det hovedvernombudet sier, sånn at jeg tror ikke det er hentet inn. Så kan man si hva, når vi tidligere har vært veldig nøye på dette med anmeldelser, så er det jo fordi at det står ofte veldig mye i en anmeldelse av ting og tang som kommer fram, og at man da mener at det er et kriminelt forhold og så videre, at det må man kunne få lov å svare på. Men her er jo det som er anmeldt, er jo det han har sagt, som han jo har fått lov å svare på hvorfor han har sagt, og han har på en måte henvist til ytringsfriheten, og mener jo åpenbart da at dette ikke er noe lovbrudd. Det synes jeg kommer ganske tydelig fram tidlig, at han mener at han har brukt sin ytringsfrihet. Og så skriver han litt senere at han angrer på det og sånn, og det er jo vanskelig å ikke si det når du er midt opp i en sånn storm, selv om du synes det er innenfor på en måte da. Så er jo spørsmålet hvor
hvor mye de skulle brukt av tid på å innhente det. Så det er der jeg litt usikker, for jeg mener egentlig han har svart på det, selv om han ikke har svart akkurat konkret på at han har blitt anmeldt for det, så har han allikevel, det har jo vært en del av den diskusjonen hele veien nedover, at han kan bli anmeldt, og han har liksom sagt litt om hvis jeg blir anmeldt, så får jeg bare prøve å forklare hva jeg egentlig mente da, ikke sant? Og han mener jo da at det ikke er en drapstrussel, det synes jeg også kommer ganske sånn tydelig fram gjennom dekningen, så er det liksom det, ja, løpende dekning, skal du svare på alle knepp, ja. Ja, jeg ville i hvert fall tenkt, hvis det var meg da, at jeg ville opplevd det som mye mer rammende at en kommune faktisk hadde anmeldt meg, enn å snakke om at hypotetisk kan det hende at dette fører til en anmeldelse. Mm. Og det er, jeg synes det er underlig at man ikke tar seg brye. Man har dekket denne saken så grundig, minutt for minutt, eller i hvert fall sånn utvikling for utvikling, da, at man ikke tar seg brye med å høre hvordan stiller han seg. Det kunne vært en kjempegod nyhetssak. Hvordan stiller han seg til at både hovedverneombud og faktisk hele kommunen har hatt dette opp i formannskapsmøtet og diskutert dette? Og så skjønner jeg liksom den, akkurat i det øyeblikket dette vedtaket er klart, at det da selvfølgelig må du kunne publisere konklusjonen til kommunen, men når man lager en fyldig artikkel som, hvor alt skytts er rettet mot han dagen etterpå, så synes jeg det er merkelig at man ikke innhenter kommentar da, fra vedkommende. Og det faktum at du får, det er jo kanskje historisk at kommunen anmelder en enkelt person på den måten for netthets. Det er liksom mange ting der da, og der tenker jeg at du, på en måte, hans stemme er jo ikke kanskje, eller den kunne i hvert fall vært hørt mye bedre. Om det er et brudd er jeg usikker på, men jeg synes at vi kanskje kvitterer litt sånn der fort ut at han er hørt i alle artikler, fordi at det er jo ikke, altså han har hørt på hva han sa på et veldig tidlig tidspunkt om sine ytringer, men det handler jo ikke om at kommunen har anmeldt ham, og at dette var tema i formannskapet og alt som varaordføreren sa. Trude, ja, nei, altså det er jo lenker til de tidlige artiklene, som du sier. Det er ikke nødvendigvis at det står gjengitt sånn ordet, men det er lenker. Når du trykker på det lenket, så kommer det i noen av de sakene hva han har sagt. Og så er det jo veldig tydelig også sånne henvisninger innimellom brødteksten, der det står at det mente ikke som en trussel, angrer alt dette. Så det er jo det uttalelsen tar opp, at det mener at det er synliggjort. Og så er det nettopp det der som Nina er inne på, med anmeldelser her. Altså det er jo også, konkrete fakta, han er faktisk anmeldt, men er det da i det å si at du er anmeldt, ligger det en sterk beskyldning der. Den sterke beskyldningen er jo at de mener at dette er trusler, og det blir det da lenket til, altså når de ikke gjengir det så tydelig, men tar forløpet videre da. Det er det vi på en måte har den skjønnsmessige vurderingen i denne saken på det punktet da. Ja. Men det kan godt være det skal tydeliggjøres, for det ser det at det, ja. Ja, Ellen? Ja, en liten dette, for det er selvfølgelig hvordan man leser og oppfatter det. Jeg har også lest det, særlig denne breaking-saken og sånn. Så er det litt som, Nina, jeg oppfattet det da, de tenner på at ting er svart ut, på en måte, av det som er anklagene. Det var sånn jeg oppfattet det da jeg leste det. Og så er det i forhold til det med lenking, så har man jo ofte sagt at det med å lenke er ikke tilstrekkelig. Altså hvis man dyplenker i brødtekst, ikke sant? Men sånn her så er det jo utvidet lenker, sånn at man ser titlen, man ser på en måte helheten i det som har vært i tidligere i møtegåelsene. Så er det spørsmålet om det har vi for så vidt også faktisk hatt en sak om tidligere, nå husker jeg ikke hvilket medium det var, hvor vi hadde en sak om hvor det nettopp også ble vist til utvidet lenking for i møtegåelsene, eller om det var to saker som var publisert samtidig. Men ja, det tror jeg kanskje det var, fordi, ja, ikke sant? Fordi, altså, for det er ikke i hvert fall veldig lenge siden vi hadde en sak som gikk på det samme, da, hvor det var, for ofte så har vi sagt at i møtegåelsen må komme samme sted, ikke sant? Og der var, ja, det var vel, stemmer det, var i Bodø. Men da viste man til en veldig, veldig stor nettopp utvidet lenking, hvor de møter oss tydelig hovedinnholdet på en måte. Da. Men jeg skjønner jo hva man er særlig dagen da etterpå, ikke sant? Der, og så er det, så, for da er det for så vidt gjengitt i som du sier, den tidlige møtegåelsen på at man klager da forsvarte utsagnet sitt og så videre, og så er det som du sier da den nyanseringen senere om som ikke er gjengitt i brødteksten, men som syns i den utvidede lenka under, hvor det da står angrer på kommentaren som kan bli politianmeldt, det kom helt feil ut, ikke sant? Så det er spørsmålet, var, hvilke krav stiller vi til formen på at det skal gjengis? Men jeg er helt enig, det er et poeng det du sier dette med, synes jeg, at også at
det konkrete, hva nå med anmeldelsen? Fordi anklagen er en ting, det forholdet at det er anmeldt er jo noe annet, tenker jeg, som, ja. Så spørsmålet om var det påkrevd i det konkrete tilfellet, da? For jeg tenker jo at hans tidligere møtegåelser kommer til syne gjennom de utvidede linkene, da, sånn sett. Så spørsmålet er det tilstrekkeligheten har fått svare på anklagene. Det var i hvert fall sånn jeg leste det første gangen, men jeg synes det er veldig interessant å høre hvordan du leste det. Ja, Gunnar. Ja, sånn, det er jo, jeg vet i hvert fall ikke om dette har vært på papir i det hele tatt. Det er ikke klaget inn noe papir. Og da er altså, det er jo også denne 8 etter kommunestyrets vedtak, så er det, les også, angrer på kommentaren som kan bli politianmeldt, kolon. Det kom helt feil ut. Så jeg leste som at dette er, altså, det er jo fordelen med nett er jo nettopp det at du kan lenke på en så tydelig måte, og her er det med essensen i tilsvaret hans. Så jeg synes de er innenfor, altså. Men vi kan godt problematisere uttalsene og si at det er viktig å gjengi. Og det hadde ikke gjort noe klipp og limme litt. At man kunne brukt noen av de tingene i teksten i artikkelen, da. For det er egentlig det jeg har sett mest på. Også, men at de på en måte redder seg litt i land også ved at de har lenket til tidligere, ja, og at de er så tydelige. Tydelig. Ja. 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 Jeg ser det, men jeg tenkte i hvert fall at det var nyttig å løfte den diskusjonen, også fordi at vi har vært så nøye på at alt skal gjengis sånn, når du fortsetter i samme kompleks. Ja, Elin? Ja, men i tråd med den diskusjonen så bør vi jo tydeliggjøre disse lenkepraksisene i uttalsen. Ikke sant? For det er ikke bare, som du sier, det er ikke bare det at det lenkes, men at faktisk det reelle innholdet i møtegåelsen kommer fram i lenketeksten. Er et helt vesentlig poeng her. Ja, ja, ja. Det er noe helt annet om de hadde skrevet, se hva han sier, liksom. Ikke sant? Og det var en stor forskjell på den Bodø-saken som vi hadde, og kontra hva vi har sagt i veldig mange tidligere uttalelser, at det er ikke tilstrekkelig bare til å lenke et eller annet sted. Det må fremgå hva som er den reelle... Her gjør det. Ja, det er akkurat det. Det var sånn, ja. Angrer på formuleringen. Den reelle i møtegåelsen kommer egentlig fram allerede der. Ja. Ok, er det noen... Den delen av komplekset som ikke er klaget inn er akkurat den. Ja. Nemlig. Er det noen andre synspunkter? Nei. Da er konklusjonen at fremover ikke har brutt god presseskikk i denne saken. Nå er spørsmålet om dere ønsker lunsjpause nå. Ja, da gjør vi det, selv om... Takk. Det er hvertfall konsensus om det, da. Da kommer, har du satt opp noe tid for hvor lenge vi skal ha det, tror du det? Ja, vi er tilbake igjen 12:45 med neste sak.